Da har altså jeg fått æren. Jeg er veldig, veldig glad I vamp. Det må jeg bare få si. Det liksom litt stammens hyl. Så jeg blir litt rørt da. Men jeg skal gjøre noe helt annet her. Jeg skal dele ut en bransjepris. Og jeg har da fått æren av å dele ut denne prisen til et menneske som på særlig vis har utmerket seg I musikkbransjen. Og som på en spesiell måte har kjempet for at musikken skal fram til folket. Noen vil nok mene at denne personen heller burde hatt juling enn hyllest. Men det prisen man må betale for å ta på seg rollen som bulldoser for denne bransjen. Hvis vi har noen gudfar, så kan det ikke være noe annet enn noen andre enn mottageren av denne prisen. Gjennom et kvart århundre har han vært både platebransjens og spillmannsprisens fyrtårn og veiviser. Hans teft, forstand og kunnskapsrikdom har loset en komplisert bransje gjennom farefulle farvann, og han har markert seg som bransjens ubestritte ansikt utad. Spillmannskomiteen vil gå så langt som å si at den moderne platebransjen I Norge I dag ikke kunne vært prismottagerens innsats foruten. Prisen går til Simon Fiskvik. Sånn kan det gå. Ikke før trekken seg fra denne spillemannkomiteen, så begynner jeg å dele ut umusikalske priser. Jeg slipper jo å lese opp baksiden av et platecover, så jeg skal nøye meg med å takke noe som jeg synes veldig viktig, nemlig norsk TV-bransje, som har samarbeidet med platebransjen om denne festkvelden så lenge jeg har jobbet med dette. Det inkluderer både NRK og TV2, og jeg håper vi kan fortsette det samarbeidet. Vi trenger hverandre. Så vil jeg til slutt takke det beste teamet I platebransjen, nemlig staben på bransjesekretariatet, som gjør en like kompetent jobb, hva enten de produserer Spellemannprisen eller VG-lista. Og når jeg nå har fått mitt eget personlige eksemplar av Norges mest kjente trofé, så slår det meg at hvis man holder det opp ned, så blir det nærmest en slags firkantet hoggestabbe. Og hvis nå hele platebransjen har vært med og gitt meg dette troféet, så kan man kanskje si at aldri har så mange gitt en så fin hoggestabbe til en så dårlig felespiller. Tusen takk.